profittfri velferd. Godfather. I det siste har det varslet en del sånn historie og publikasjoner om velferdsaktører. Folk som har plasset pengene som de har tjent fra velferdsordningen i skatteparadiset. Først fikk vi omtale om Panama-papirene, og så i det siste var det sånn paradispapirene. Sosialistisk Venstreparti mener at våre fellesfinansierte velferdstjenester skal komme innbyggere som trenger dem til gode. Det er mange viktige oppgaver som skal finansieres, og vi mener at de må organiseres best mulig. Og vi skiller mellom de private og offentlige aktørene i velferdssektoren, og blant de private skiller vi også mellom kommersielle og ideelle aktører. De siste årene har det foregått en storstilt kommersialisering av flere av de velferdsfellesskapsfinansierte oppgavene vi har i velferdsstaten, som barnehage, barnevern, eldreomsorg og helse- og omsorgstjeneste til rusmisbrukere og psykisk syke og andre sårbare grupper. Undersøkelse viser at det statistisk er lavere bemanning og kompetansenivå hos kommersielle aktører. Samtidig er det en fare for at ideelle aktører presses ut til dårlige lønns- og arbeidsvilkår på nivå med de kommersielle for ikke å bli utkonkurrert i anbudskonkurranse. I dag er det lov å hente ut profit fra disse selskapene. Et system som gjør at noen få kan tjene seg rik på velferd, undergraver skatteviljen og muligheten til å planlegge viktige samfunnsområder. Vi gir ikke bare fra oss penger som skulle gått til viktige tjenester for barn, syke, eldre eller sårbare. Vi gir også fra oss demokratisk styring. Sosialistisk Venstreparti mener at omsorg av omtanke og ikke butikk. Grunnleggende velferd er derfor fellesskapets oppgave, ikke markedets. SV mener at hver eneste velferdskrone skal komme innbyggerne til gode og ikke gå til profit for egne av kommersielle foretak. Og vi fremmer derfor ovenfor stående forslag til vedtak i tre punkter. Kommunestyret ber rådmannen legge frem oversikt over omfanget av bruken av kommersielle aktører innenfor alle velferdstjenesteområder i Asker kommune. Oversikten bes omfatte navn på alle kommersielle aktører som kommunen kjøper velferdstjenester fra, og samlede kostnader til dette innenfor hvert tjenesteområde. 2. Kommunestyret ber rådmannen utrede hvorvidt kommunen på en mer kostnadseffektiv og bedre måte, både med tanke på bemanning, faglig kompetanse og ansattes lønns- og arbeidsvilkår, selv kan drive velferdstjenester som i dag er satt bort til kommersielle aktører. Og 3. Kommunestyret ber rådmannen legge frem en oversikt over hvor mye som hentes ut i profit fra de selskapene kommunen kjøper velferdstjenesten fra. Takk skal du ha. Da vil ordføreren besvare, og så vil det åpnes for en debatt på inntil en halv time. Ordfører, jeg synes rådmannen har gitt oss et grundig oppspill til SVs interpellasjon. Det er sikkert ikke overraskende at jeg, for forsamlingen at jeg stiller meg litt undrende til SVs premiss om at profitt i denne sammenheng utelukkende er et onde. Profitt og konkurranse kan i noen sammenhenger være viktige drivkrefter
for stadig bedre og mer effektive tjenester og varer i samfunnet. Profitt kan i noen sammenhenger være en positiv drivkraft til å gjøre de riktige prioriteringene, de som gir mer velferd for pengene. Det jeg opptatt av, og vi sikkert enige om på tvers av ideologiske skillelinjer, at staten og kommunene skal sørge for å ha god kontroll med offentlig pengebruk, og påse at midlene benyttes til formålet. Dette skal bidra til tillit til det offentlige og bærekraftig produksjon av velferdstjenester. Jeg opplever at Asker kommune har et ryddig forhold til bruk av private aktører, enten de idealistiske eller kommersielle. Og at vi har en prinsipiell tilnærming til konkurranseutsetting forankret i kommunestyret tilbake i 2009. Kommunen har nedfelt egne strategier for anskaffelser og for konkurranseeksponering. Asker kommune har en strategi for læring, fornying og forbedring, innovasjon, og bruker flere ulike virkemidler for å nå kommunens målsettinger. Og vi har god erfaring med å bruke en differensiert verktøykasse for helhetlig organisasjons- og tjenesteutvikling, sikre en god ressursbruk, bedre kvalitet og ikke minst bidra til innovasjon og nye måter å produsere velferdstjenester på. Det viktig å merke seg at konkurranseeksponering berører flere sider ved tjenesteproduksjonen og har betydning for organisering av kommunen, sentrale styrings- og ledelsesprinsipper, og derfor bør bruk av konkurranse settes inn i en større sammenheng av mer styringsmessig karakter. Konkurranse i Asker kommune har i mange sammenhenger vist seg å gi innspill til og vært et incitament til gode forbedringsprosesser og derved bedre tjenester. Erfaringer både fra Asker og fra andre kommuner viser samtidig at bruk av konkurranse ikke nødvendigvis nøkkelen til bedre ressursutnyttelse, men at det hvordan prosessen blir gjennomført som avgjørende. Vi konkurranseutsetter ikke for prinsippets skyld. Notatet redegjør for omfanget av eksterne tjenestekjøp i markedet, innenfor oppvekst og helse, og for rutiner ved innkjøp og for å sikre kvalitet og forsvarlighet. Med bakgrunn i våre erfaringer ser jeg ingen grunn til på generelt grunnlag å mistenkeliggjøre private aktørers motiver, og med bakgrunn i det grundige notatet vi har fått, så ser jeg heller ingen grunn til å fatte vedtak om nye utredninger eller kartlegginger. Takk. Da åpner vi opp for inntil en halv times debatt. De som ønsker ordet kan tegne seg. Da var det VM. Deretter Johansen. Ordfører. Det fortelles om en som en gang skal ha kommet over et manuskript som tidligere statsminister Oddvar Nordli skal ha benyttet i en av sine 1. mai-taler. Nordli, som statsminister, benyttet seg jo av taleskrivere som de fleste statsministre. Og under utenfor et av avsnitt i manuskriptet skal Nordli ha skrevet med rød penn: svagt avsnitt, hev stemmen. Saken om såkalt profittfri velferd er en sak der vi over flere år har opplevd både høy stemmebruk og sterke ord og uttrykk. For det vel slik at det engelske ordet profitt har åpenbart en større politisk svung og krytt i seg enn de mer ordinære norske ordene for tjeneste eller overskudd. Interpellasjonen røper at høyre- og venstresiden kan ha nok så ulik virkelighetsoppfatning og retorikk. Men på ett punkt kan vi kanskje nærme oss hverandre. Meg bekjent det ingen som ønsker at leverandører av kommunale tjenester som mottar godtgjørelse fra kommunen skal ha mulighet for å skrive fakturaer med gaffel enn si kunne operere med sugerør ned i kommunekassen. Den måten å oppnå overskudd på det ingen fornuftige mennesker som ønsker. Den saken vi behandler nå dreier seg jo egentlig om innkjøp og innkjøpsrutiner. Ingen kommune produserer alt selv av det de trenger av varer og tjenester. Jeg opplever at vi har en meget kompetent administrasjon i Asker, som har god kontroll på kommunens innkjøpsrutiner. Anbudsdokumenter holder høy standard og kvalitet. Det legger stor vekt på at avtaler skal holdes, herunder avtale om priser.
Det legger stor vekt på at leverandører av varer og tjenester til kommunen, også velferdstjenester, holder høy kvalitet, og derfor har vi jevnlige brukerundersøkelser. Og endelig, Asker kommune er opptatt av at lover og bestemmelser overholdes på alle områder der kommunene har et ansvar. Eksempelvis når det gjelder helse, miljø, sikkerhet, brukerrettigheter, arbeidsmiljø, ansattes rettigheter med mer. Det vanligste her i Asker, når det gjelder løsningen av kommunale kjerneoppgaver, herunder produksjon av velferd til kommunens innbyggere, vil være at denne skjer i ordinær kommunal regi, under rådmannens ledelse og under kommunestyrets kontroll. Men private leverandører, både ideelle og kommersielle, er et godt og verdifullt supplement som stimulerer til konkurranse, nytenkning og utvikling. Derfor ønsker jeg private leverandører velkommen, ordfører, også som leverandører av velferdstjenester. Jeg regner med at konklusjonen på mitt lille innlegg ikke overrasker noen, ordfører. Jeg støtter ikke interpellantens intensjon. Takk. Takk skal du ha. Da var det Johansen, og deretter Riis Rasmussen. Takk, ordfører. Jeg synes ordfører innledet til interpellasjonsdebatten på en meget god og betryggende måte. Jeg stiller meg bak alt som ble sagt, og jeg er ikke sikker om jeg skal bruke uttrykket ideologi, fordi vi blir ofte beskyldt for å ri ideologiske kjepphester, mens det som egentlig er saken er at vi har en ganske pragmatisk tilnærming til dette, og hvis det er ulike aktører, offentlige eller private, som kan levere gode tjenester, så er det det som er poenget for oss, og så frem til også ligger en god kontroll i bunnen. Så her er det jo, men her er det, la meg si det sånn, det er to politiske grunnsyn som står veldig steilt mot hverandre, og jeg trives egentlig med sånne debatter, for jeg jo også opptatt av å synliggjøre skillelinjene i politikken. Det er faktisk viktig, og det er noen forskjeller som er ganske viktig å ha for seg, og her står vi helt sammen med Høyre, det synes jeg også er betryggende å høre. Jeg hadde vurdert om det hele tatt var verdt å kommentere denne, fordi vi står så langt fra hverandre, men grunnen til at jeg likevel valgte å gjøre det, det var egentlig for konkret å kommentere punkt 2 i forslag til vedtak. Det synes jeg er veldig interessant, fordi slik jeg leser det punktet, så har det egentlig som premiss at SV har godtatt at konkurranse med flere aktører er noe å måle seg mot, for ellers så kunne man jo ikke skrive eller be om en utredning på hvorvidt kommunen kan drive bedre og mer kostnadseffektivt. Altså vi får jo hele tiden høre fra sosialistisk hold at alt er så utrolig bra så lenge det er offentlig, men her ligger altså en gedigen innrømmelse, eller kanskje en forsnakkelse, i forhold til at det kan være verdt å se på hvordan vi kan drive effektivt og bedre, også innenfor omsorgssektoren. Det synes jeg egentlig er kjempeinteressant. Og så ramses det opp bemanning, faglig kompetanse, lønns- og arbeidsvilkår, alt det der. Og som ordfører var inne på, så er det ulike former for konkurranse. Dette kalles jo benchmarking, der man får flere aktører å måle seg mot i forhold til hvordan man driver. Sånn sett så er jo egentlig hele forslaget basert på et premiss om at konkurranse funker, og det synes jeg egentlig var verdt å påpeke. Takk. Takk skal du ha. Da var det Riis Rasmussen, og deretter Igeland. Det er hyggelig at vi kan få, ordfører, det er hyggelig at vi kan få en sak mot slutten av denne lange dagen som viser noen forskjeller. Så slik sett er jeg enig med representanten Johansen. Når det gjelder det med benchmarking, så er det jo litt interessant at vi i Asker har en veldig sånn, vi har en kombinasjonsmodell når det gjelder omsorgstjenester. Vi har jo private og kommunale, og det snakkes jo mye om at man kan lære av hverandre. Spørsmålet er hvor stor utveksling det er av erfaringer mellom for eksempel Risenga bo- og omsorgssenter og de kommunale bo- og omsorgssentrene. Det tror jeg er fint lite. Så med tanke på akkurat at man kan lære av at de private gjør det så veldig mye bedre, så kan jo de private også for så vidt lære av de kommunale hvis man hadde samhandlet mer. Vi synes det er viktig at vi stadigvæk holder denne debatten litt levende, og sånn sett så må jeg få lov til å takke interpellanten for at man løfter temaet frem til behandling.
Fra vår side så synes vi nok imidlertid at både punkt 1 og 3 ganske godt utredet og besvart fra rådmannens side. Sånn sett så kommer vi til å støtte punkt 2. Men rent bortsett fra det så det, som jeg har sagt, viktig. Og for eksempel forholdene I Risenga barnehage viser jo med all mulig tydelighet at det viktig at vi følger med på de bedriftene som har overtatt våre velferdstjenester. Takk. Takk skal du ha. Da ser jeg på tiden, og utifra det antallet som har tegnet seg, så jeg nesten oppe I å ha brukt opp den halvtimen. Så jeg må sette strek. Jeg har tegnet Igland, som da neste. Kjærulf, Hillestad, Ellingsen, Tellnes. Så Johansen tegner seg for ett minutt. Nei, da får jeg plass til en til. Men interpellanten får ordet til slutt. Jeg tenker det holder med til slutt. I følge reglementet vårt så tror jeg det også riktig. Igland, og deretter Kjærulf. Ja, takk, ordfører. Jeg vil jo for det første berømme representanten Ene for å reise problemstillingen. Dette var jo også et tema som var veldig mye fremme I den valgkampen vi nettopp har lagt bak oss. Og jeg registrerte jo da at stortingsrepresentant fra Høyre, som fra Bærum, som vi karrierte som kunnskapsminister, sa veldig lite rundt dette I selve valgkampen, men kort tid etterpå så var det relativt klar melding om at vi ser at her har vi en del utfordringer. Vi skal se på lovverket, vi skal gå inn I dette. Og sånn sett så synes jeg også det var interessant å registrere nyanseforskjellene, og kanskje nesten mer enn det, mellom VM og Johansen, når det gjelder hvordan den tilnærmer seg faktisk også temaer. Som representant for et parti som hverken hører til på venstre side eller høyre side, men I godt plassert I sentrum av norsk politikk, så har vi også en relativt pragmatisk holdning til dette I Senterpartiet. Men vi mener at det et behov for å rydde opp rundt private, kommersielle aktører, disse store konsernene som inne på, først og fremst, på velferdsmarkedet. Og det blir interessant å se når vi får nå dette resultatet av dette økonomiske tilsynet som reist I Risenga I forhold til Risenga barnehage. Nå har jo også fylkesmannen I Oslo Akershus reist tilsynssak I forhold til samme eier av en barnehage I Oslo. Så da tror jeg kanskje vi kan få, ja, jeg skal ikke si noe mer forløpig, men det blir interessant å se hva som kommer ut av den saken. Og jeg forstår at det begynner å nærme seg at vi får også den til politisk behandling I komiteen. Ordføreren var innom begrepet kontroll, og det tenker jeg noe av det som utfordringen med å ha for mange, altså å trekke veldig mye veksler på private aktører, at det stiller betydelig krav til tilsyn og kontroll hele tiden. Og det var jo ikke kommunens egen på en måte, tilsyn og oppfølging med Risenga barnehage som var grunnlaget for tilsynet. Det var jo en bekymringsmelding som kom fra brukerne av barnehagen. Så har jeg landet ned på at, og det var også når jeg så litt på intensjonsavtalen for Nye Asker, og hvordan den der beskriver, hvordan den skal, det skrives veldig kort om tjenestene I Nye Asker, men det understrekes det å levere gode og effektive tjenester. Og jeg slettes ikke sikker på at det å ha en del private aktører på velferdsområdet I Nye Asker fremover, vil være den mest effektive måten å levere tjenestene til innbyggerne I Nye Asker. Derfor så tenker jeg at denne debatten her hører vel så mye hjemme I en fremtidig debatt om hvordan vi skal rigge tjenesteproduksjonen og rammene for det I Nye Asker. Og det min, mitt grunnlag for å I denne omgang stemme imot samtlige punkter. Og jeg vil avslutte med en kommentar knyttet til punkt 3, som jeg vil nok si ikke helt svares ut av rådmannen. For det dreier seg jo, I det jeg leser og det rådmannen har lagt frem, så det knyttet til utbytte. Men profitt jo langt mer enn bare utbytte I denne sammenhengen. Takk. Takk skal du ha. Da jeg først oppmerksom på at jeg må korrigere talelisten, fordi det veldig tydelig I reglementet vårt. Man kan kun ha ord én gang. Så det vil si at Johansen kan ikke få et minutt.
Da må vi endre reglementet, men det kan vi gjøre I neste periode. Da var det Kjærulf, og deretter Hillestad. Ordfører, SV fremmer I sin interpellasjon en rekke påstander som jeg mener mangler fakta. Jeg vil også takke rådmannen for et godt svar. Vi I Høyre enige med SV I at fellesfinansierte velferdstjenester skal komme innbyggere som trenger det til gode. Men I motsetning til SV så tror vi at en aktiv politisk styring kan skape tilbud som en valgfrihet mellom private og offentlige aktører, og ikke minst gi den beredskapen vi må ha når vi blir truffet av det noen beskriver som en eldre-tsunami. Jeg mener selv en omsorgs-tsunami. Det har I alt for liten grad foregått en storstilt kommersialisering. I 2016 utgjorde private innkjøp av tjenester til norske kommuner mindre enn 15%, og det har sunket I 2017. De private aktører som fortsatt leverer har strukturert kompetanse og etterutdanning, og jeg vet at denne I flere kommuner bedre enn hva kommunene selv hadde, og de velger å overta løsningene når de sier opp kontraktene med en av de private aktørene. Stikkprøver I flere kommuner viser at antall ansatte I kommunen kanskje I noen tilfeller høyere enn hos de private aktørene, men de private har et sykefravær som under halvparten av det kommunale. Antallet som da møter brukeren dermed det samme. Omsorgsoppgavene fremover vil ha en raskt økende andel av driftsbudsjettet I kommunen. Kommuner som I disse dager kommunaliserer må innføre ekstra skatt for å finansiere dette, og ingen andre enn seg selv å velge tjenester fra. De flytter mennesker fra sine hjem, sier opp ansatte uten å tilby de nye jobb. De samme kommunene stiller helt andre krav til private aktører når de tar over driften av kommunale omsorgsinstitusjoner. Og de må overta både ansatte og bygg og drive videre med respekt for ansatte og brukere. Private aktører har gjennom flere år fått bedre tilbakemeldinger fra ansatte og beboere enn kommunen selv, og det gjør at begge strever med å levere en enda bedre tjeneste. Med andre ord, vi tror faktisk I Høyre på at konkurranse sunt, men at det krever politisk styring. Og det nettopp det politiske styringsrommet som blir viktig I årene fremover. Skulle jeg laget en interpellasjon, ville jeg hatt de motsatte oppgavene til rådmannen. Hvor mange private aktører finnes som på rask tid kan mobiliseres for å levere tjenester? Hvordan kan vi sikre at vi kan styre dette slik at vi får den beste kvaliteten for pengene våre og gir våre innbyggere valgfriheten og legger frem en beredskapsplan? Men ordfører, det skal jeg ikke. Men et lite hjertesurk til min gode venn enig I SV fra en teknologifeminist. Omsorg. Et typisk kvinneyrke. Stor debatt med dårlige ord som velferdsprofitører. Hvorfor ikke SV mer opptatt av velferdsprofitører som Telenor innen kommunikasjon og infrastruktur, eller andre leverandører som typisk mannsdominerte tjenester som vi har her I kommunen? Takk skal du ha. Da var det Hillestad, og deretter Ellingsen. Ja, ordfører, jeg på innbydelsen og bruker den til... den ligger urørt inni. Det gjelder dette med ettersyn og kontroll av private tjenester, så det jo faktisk nå den 6. oktober så var Høyres egen kunnskapsminister, jeg har lært meg navnet, Henrik Åsheim, han vil gå ettergå de private barnehagene, fordi det viser seg at flere, en av fire barnehager, dette bare et eksempel, og det ikke noe angrep på barnehagene, de private, men de har altså blitt kjøpt opp av store konserner, som vi etterkant har solgt det med store gevinster. Til da, det var et grunnlag, var da subsidierte tomter, etc., som lå til grunn for etableringen. Så det grunn til å ta deler av dette på alvor. Det grunn til å si til representanten Johansen at det å drive kommunalt ikke det samme som at man ikke driver effektivt. Altså, det jo slik at når man har en bedrift, så må man vite hva man driver med, og man må prøve å gjøre det bedre hele tiden. Ellers så sovner man I stolen. Jeg regner med at mye av dette her som man spør om, bare sånn punkt 1 her, det tror jeg faktisk rådmannen har full kontroll over og kan vise til om man klarer å hente ut profitten, det skal være en helt annen sak. Men når da det viser seg at større selskaper, private,
går ut og henter store overskudd, så det grunnlag til å reise en fane, og det har jo selv posisjonens kunnskapsminister gjort her. Det kan også være andre områder innenfor velferdstjenester vi kjøper, hvor det grunn til å se på hvordan vi håndterer det kjøpet. For det en effektiv innkjøper som skal styre kjøp av tjenester fra andre. Og når det gjelder velferd, så har vi en forpliktelse å sørge for at det blir gjennomført på en redelig måte. Takk. Takk skal du ha. Da var det Ellingsen, og deretter Tellnes. Takk, ordfører. Hvis en av gutta på Bleiker som tar en yrkesutdanning, etablerer et firma, etablerer en og tilbyr sine tjenester, så er det lov å tjene penger. Hvis en jente tar sykepleierutdanning, etablerer et firma, og tilbyr sine tjenester innen helse og omsorg, så får hun ikke lov å tjene penger. Og dette kommer fra et parti som snakker høyt om likestilling og kjønnskvotering. Det ikke til å tro. Takk. Takk skal du ha. Da var det Tellnes, og til slutt Bjørnsen. Ordfører, først takk til SV for å reise en interessant debatt om viktige spørsmål, og også få fram ideologiske forskjeller. Jeg tror vi står samlet om at vi ønsker best mulig tjenester med en best mulig ressursutnyttelse og til en akseptabel kostnad. Venstre, vi har et sosialliberalt ideologisk grunnlag. Hva betyr det? Jo, det betyr at dette spørsmålet så har vi følgende tilnærming. Generelt så har vi ikke et religiøst forhold til om det en privat eller en offentlig leverandør av tjenester. Vi anerkjenner at både private og offentlige tjenesteytere kan ha sine fortrinn. Det vi opptatt av, det kvalitet i tjenestene, men også innovasjon i tjenestene. Private tjenestetilbydere kan føre til en dynamikk og innovasjon. Samtidig, som det har vært nevnt her blant annet for representanten Kjærulf, folkevalgt styring helt sentralt. Ved tjenester så skal vi ha en politisk styring med klare kvalitetskriterier. Og så må vi også anerkjenne, som flere fra Arbeiderpartiet har tatt opp, at det har vært eksempler på selskaper som har hatt store marginer på levering av offentlige tjenester. Og da kan det godt være at tjenesten ikke egnet til konkurranseutsetting, men det kan også ha noe med måten å gjennomføre på. Og det noe vi absolutt må følge med på. Og jeg kan si, tilsyn av private barnehager, det har vi trappet opp innsatsen på, det må vi fortsette med. Vi synes ikke vi i Venstre at tiden inne for å få de oversiktene og de utredninger som SV ber om i denne interpellasjonen, som rådmannen svarer godt på det. Vi vil samtidig si at vi tror ikke nødvendigvis at måten vi nå har organisert på oss på den endelige måten å gjøre det på. Vi må stadig søke å forbedre, vi må være åpen for innovasjon og endringer i måten vi tjenestene vil levere på. Takk. Takk skal du ha. Da var det Bjørnsen. Takk skal du ha. Da debatten avsluttet, og da det mulig for interpellanten å få ordet til sist. Ordfører har ikke behov for å ta ord igjen, selv om den muligheten der. Ja, takk for det. I denne diskusjonen har vi aldri påstått at profit et onde, eller har vi sagt eller nektet at noen skal tjene penger. Faktisk, vi sier velkommen til alle som kan tjene penger og så betale skatt, som skal hjelpe oss å lofte velferdstjeneste. Vi mener også har sagt at grunnleggende velferdsoppgave fellesskapets oppgave og ikke butikk. Vi har aldri lagt noe forbud mot at private skal drive butikk i andre typer tjenester, som for eksempel å lage og selge klar, eller dyrke jord og selge mat, og så videre. Det vi derimot imot at kommersielle aktører skal ta ut profit fra velferdstjenester som felles finansieres av våre skattepenger. Ikke sant? Og så må jeg kanskje ta litt sånn grunnleggende historie tilbakeblikk. For sånn når vi sitter og snakker om velferdstjenester, jeg vet ikke om det mange som vet hvordan det kom i gang, spesielt her i Norge.
Det var ikke de private som satt i gang velferdstjeneste. Det var faktisk arbeiderne som begynte å bygge et bibliotek. Det var som det startet. Og så etter hvert var det sånn at kanskje noen blir syke, og så hadde man noe som kalles en felleskassa. Det var sånn det begynte. Og når vi snakker om velferdsprofitørene, og når vi snakker om kommersielle aktører i velferdstjeneste, og så prøver man alltid å snakke om innovasjon. Ja, vi er ikke mot innovasjon. Vi sier velkommen til innovasjon. Men det som vi sier, vi mener da, det er en del type tjeneste, for eksempel helse, barn, barnevann, skole, de tingene der vi mener, det egner seg best at det de offentlige som tar seg av det. For sånn at det skal ikke være sånn at det lommeboken din som avgjørende for hva slags velferdstjeneste du får. Representant Johansen påpeker ideologiske skille mellom Høyre og venstrepartiene. Det påstanden om at man får flere aktører ved benchmarking, det feil. Det ikke riktig. For eksempel realiteten, det som vi vet, det noen som får kommersielle aktører som kjøper opp de små. Så er det veldig få. Så det finnes ikke noe sånn innovasjon, det finnes ikke noe sånn mangfold i det. Det som finnes er faktisk monopol. Det bare noen få selskaper som overtar store deler av sektorene de opererer i. Så, nå tror jeg tiden begynner å løpe fra deg. Ja, det vi snakker om, er mangfold. Vi sier ja til mangfold, men det vi mener, det skal være de offentlige med ideelle aktører, og ikke de kommersielle aktørene som putter pengene som skal gå til tjenestene i lomma, eller kanskje sender disse pengene til skatteparadiset. Takk skal du ha. Da saken ferdig debattert. Vi går til votering her. Det et forslag fremmet i tre punkter. Tar de opp punktvis? De som ønsker å stemme for punkt 1 kan vise det. Det da en stemme. De som ønsker å stemme for punkt 2 kan vise det. Tolv stemmer. Og det også da falt. De som ønsker å støtte punkt 3 kan vise det. Det da en stemme, og det også falt. Da saken ferdig behandlet. Vi skal gå til siste sak i dag. Det spørsmål fra Røsvik om naturmangfold. Takk, ordfører. Ja, det var et spørsmål som ble stilt til forrige kommunestyre, men da rakk vi det ikke. Og likevel, da tar jeg det opp igjen i dag, fordi vi ser det her med naturmangfold. Det jo godt dokumentert hvor viktig nå i media fra Miljødirektoratet og forskjellige organisasjoner i Norge. Viktig at vi har kontroll på, og mange arter sliter jo. Og derfor så har jeg stilt dette spørsmålet, fordi vi oppdager jo også i bygningsrådet at vi får mange overraskelser om viktige funn som kommer fram i de biologiske rapportene. Og da skulle man jo kanskje ønske at man hadde visst det lenge før, så hadde det vært litt lettere jobben med tilpassning til det. Og derfor så har jeg spurt i forhold til at Askers plan for ivaretagelse av naturmangfoldet, så står det Asker kommune skal legges til rette for å bruke og formidle kunnskap som bidrar til å ta vare på naturmangfoldet. Og blant tiltakene som nevnes der i vår plan avsette egne midler og søke om tilskuddsmidler for å kartlegge naturverdier. Oppdatere kommunens kartløsning når ny kunnskap kartlagt og kvalitetssikret. Sjeldne arter og fremmede uønskede arter legges inn i kommunens kartløsning. Og da mitt spørsmål. Vil Asker kommune søke om tilskuddsmidler til truede arter og utvalgte naturtyper for det kommende året? Har kommunen nok kompetanse og gode prosjekter slik at vi kan få utdelt midler som fylkesmannen og Oslo og Akershus forvalter for Miljødirektoratet? Fylkesmannen har skrytt på sine sider veldig av
Oslo med gode prosjekter, slik at de har fått mye midler til prosjekter. Og da er det jo viktig at vi også kan få det samme. Og derfor så spør jeg også, vil Asker kommune tilstrebe å få en like god oversikt over egne naturverdier som Oslo, og dermed bli nevnt som et forbilde på fylkesmannens sider, og har Asker kommune fokus på kartlegging og registrering av truede arter og utvalgte naturtyper i kommunens egne skoger? Altså ikke bare i de biologiske rapportene der vi faktisk skal bygge, og det er en liten utfordring, men også i Askers områder og skoger som da ikke ligger i byggesoner. Takk. Takk skal du ha. Da vil ordføreren forsøke å svare. Ordfører, takk for spørsmål. Kortversjonen, det er å svare ja på de tre spørsmålene. Det er kanskje forventet at jeg skulle fylle ut noe mer. Asker kommune søker hvert år tilskuddsmidler fra Miljødirektoratet via fylkesmannen. Kriteriene for tilskudd varierer noe fra år til år, og søknadene tilpasses derfor etter det. I 2016 fikk kommunen 89 000 i tilskudd til arbeidet med bevaring av utvalgte naturtyper, 26 000 til arbeidet mot fremmede arter og 35 000 til kartlegging. I 2017 var summene 40 000 til kartlegging og 28 000 kroner til bevaring. Kommunen har god kompetanse og oversikt over naturmangfoldet i kommunen og jobber kontinuerlig med bevaring av eksisterende verdier. Spesielt fokus har vi hatt på salamander, hule eiker og slåttemark. I 2017 har vi også arbeidet med kartlegging av elvemusling. Dette arbeidet vil vi videreføre både ved hjelp av tilskudd og egne midler. Asker kommune vil søke om tilskudd også i 2018. Frist for søknad om midler for neste år er 15. januar, men kriteriene for søknader er enda ikke offentliggjort. Det er mulig det skjer i disse dager. I en rapport om kartleggingsstatus for viktige naturtyper utgitt av fylkesmannen i 2014, blir status for Asker kommune angitt som god. Mesteparten av kommunen er godt kartlagt, selv om det finnes noen områder der kartleggingen er ufullstendig. Dette er hovedsakelig skogsområder, men også i de delene av kommunen som vurderes som godt kartlagt, vil det kunne forekomme verdifulle lokaliteter enkelte steder. Rapporten fastslår imidlertid at det er lite potensial for å finne viktige naturtyper som ikke er kartlagt. I rapporten får Asker kommune høyest verdi av alle kommunene, inkludert Oslo, på kvaliteten av de allerede kartlagte dataene. Så kanskje er vi ikke så mye dårligere enn Oslo når alt kommer til alt. Med bakgrunn i rapporten fra fylkesmannen, kommunens egen plan for ivaretakelse av naturmangfold og erfaring med eget arbeid, anser vi at kommunen har god oversikt over naturmangfold i Asker. Vi vil selvsagt jobbe videre med å bli enda bedre på oppgaven. Oslo kommune er en større organisasjon knyttet til arbeidet med naturmangfold enn i Asker, og vil naturlig dra fordeler av dette. Selv om Oslo har større arealer totalt, er andelen arealer registrert som viktig naturtype høyere i Asker enn i Oslo. Dette gir oss en større utfordring i arbeidet. I arbeidet med kartlegging og registrering av naturmangfold har ikke kommunen gjort noe skille mellom privat og kommunal eiendom. Naturverdiene er basert på lokale miljøfaktorer, uavhengig av grunneierforhold. Asker kommune eier mye skog, spesielt i Vestmarka og Heggedalsområdet. De største naturverdiene i kommunen er imidlertid knyttet til de kalkrike områdene langs kysten. Kommunen eier en del eiendommer langs kysten, men disse er i all hovedsak godt kartlagt. Skjøtsel av naturtyper er lettere å utføre på kommunal eiendom enn privat, da det krever grunneiers tillatelse. Asker kommune driver aktiv skjøtsel på egne eiendommer for å ivareta naturmangfoldet. Dette er i hovedsak slått av blomsterenger i slåttemark, men også fjerning av fremmede arter. Jeg håper svaret betrygger spørsmålstiller. Jeg følte i alle fall stor tilfredshet da jeg fikk underlagsmateriale fra administrasjonen som grunnlag for mitt svar her i kveld. Vi har dedikerte og meget kompetente medarbeidere i Asker kommune på dette, og det gjøres et godt arbeid, og jeg vil hevde vi kanskje er vel så gode som Oslo. Takk. Da åpnes det opp for at spørsmålstiller kan få kommentere svaret. Takk for godt svar. Det er selvfølgelig beroligende å vite at dere også tenker å søke for neste år og fortsette det gode arbeidet. Jeg tenker at det blir veldig viktig å jobbe for å gjøre det godt kjent, også tidlig, slik at ikke vi får alt for mange
overraskende funn når vi da legger ut områder til bebyggelse. For det er ofte veldig vanskelig å bevare verdifulle ting når man oppdager det litt sent. Når man ja, det ble litt underholdning her, så jeg beklager at jeg ikke klarte å holde tonen helt, men det er bra med litt sånn oppvåking sin på kveld. Men det er veldig sånn viktig da, for planavdelingen å følge da med på dette her, og gå grundig inn i det, sånn at ikke vi i bygningsrådet sitter og prøver å løse de problemene i siste liten når det egentlig planen er kommet ganske langt da. Og så er det også, som vi vet, en del utfordring med svarteliste arter, og særlig Kanadagullris har spredt seg veldig i Asker siste året, så og overtar litt for det naturlige mangfoldet, så det er veldig viktig å holde fokuset opp og jobbe videre med det, så ikke det overtar totalt. Takk. Takk skal du ha. Da anser jeg saken for ferdig behandlet. Og vi er kommet til veis ende. Tusen takk for vel gjennomført langt kommunestyremøte med saker i tillegg til handlingsprogrammet. Før det går, så skulle jeg, eller det står på dagsordenen at jeg alltid skal informere om det er noe nytt fra fellesnemnda. Jeg har ingen presentasjon, men bare noen korte punkter muntlig. Vi har ikke hatt noe møte siden sist, men vi har hatt dialogmøte med P1, P2 og dette eiendomsutvalget for en uke siden. Et veldig godt statusmøte med en rapportering på hvor langt de har kommet til sitt arbeid, og det begynner å ta form. Vi skal møte på fredag i både fellesnemnda og PSU. Der er hovedsaken nå en foreløpig vurdering av disse ulike selskapsformene for kommunaltekniske tjenester, brannvesen, eiendoms- og IKT-funksjoner og kemner. Vi har akkurat fått forskrift om sammenslåing fastsatt, så da er navnene formelt juridisk på plass. Vi har også en sak om mandat for P3, så da vet dere at den gruppa kommer i arbeid fra januar, og det er jo valgforberedelsen som da settes i gang. Og så verksettes det i disse dager en prosess for nytt kommunevåpen, så dere må følge litt ekstra med. Det blir bred involvering i form av en åpen konkurranse. Så her er det bare å kaste seg over ark og papirer og tegne i vei. Med det, dere, ønsker jeg alle en riktig god og velfortjent juleferie når den tid kommer, og spesielt til de av dere jeg ikke ser på fredag. Jeg håper jeg ser mange av dere. Og så får dere med dere helt til slutt. Det skal vi, kan vi legge i protokollen. Her ser dere på skjermen. Dette er slik vi har tenkt kommunestyremøtene med temaer. Ikke hvert møte, men januar, ny krisehåndtering. 17. april, grønn mobilitet. 15. mai, integrering og mangfold. 4. september, helsefrem. Der skal det jo skje en evaluering og en vurdering av hvordan vi skal videreføre det. 16. oktober, etikk og antikorrupsjon. Og 13. november, skoleutvikling og digitalisering. Og så er det jammen jul igjen. Og med det hever vi møtet.